Som flere har vært inne på, så har foreldre med funksjonshemmede barn store utfordringer i hverdagen. Ikke minst utsettes foreldrene for unødige og store belastninger på grunn av tungrodd byråkrati og stort skjemavelde, uoversiktlige ordninger og mangel på kompetanse hos offentlige instanser. På TV 2-nyhetene 1. og 2. mars så fikk vi innblikk i Petrines liv som funksjonshemmet og hennes familie. Foreldrene ønsker selv å ta 100% omsorg for Petrine hjemme, slik de har gjort de siste 10 årene. Men på grunn av Navs nytolkning av reglene vil de ikke lenger få pleiepenger, men blir etter 4 måneders søknadsbehandlingstid tilbudt 148 kroner døgnet fra kommunen i omsorgslønn for å utføre det samme oppdraget som en institusjon som koster 4.500 kroner i døgnet, det vil si 1,7 millioner i året. Dette er jo meningsløst. Det har allerede spart samfunnet for mange millioner ved selv å ta ansvaret, og avspises altså med bortimot ingen til. Og hvis ikke det blir en orden på dette, så vil de altså bli tvunget til å ha Petrine i en institusjon. Petrine vil selvsagt ha det best hos sine foreldre. Ingen kan erstatte mor og fars omsorg, selv om det på en institusjon er aldri så gode fagpersoner. Det er betryggende å høre at statsråden sier at foreldrene kan få et tilbud hjemme, og at det ikke bare er institusjonsplasser som er det beste. Selv om jeg er enig i at det må legges til rette sånn at også foreldre med funksjonshemmede barn skal ha mulighet til å delta i arbeids- og samfunnsliv på lik linje med andre, men det må også være en valgmulighet her for foreldrene. Det er også godt dokumentert at habiliteringstilbud til barn svikter både i kommunehelsetjenesten og i spesialisthelsetjenesten. Og Høyre forventer at helse- og trygdeforvaltningen og kommunene finner gode løsninger rundt hver familie som bygger på likeverdighet, uavhengig av hvor de bor i landet. Dette er foreldre med store omsorgsoppgaver, og de må være spart for å kjempe hver eneste dag for å få et nødvendig hjelp og støtte. Et prinsipp som Stortinget la til grunn for noen år siden, det er foreldrenes frihet til å velge opptreningsmetode for sine barn. Tidligere har et samlet storting uttalt at foreldrene må ha frihet til å velge mellom alternative intensive programmer for opptrening, men det vil altså regjeringspartiene ikke være med på lenger. De sier de er positive til valgfrihet, men bare for de valg som de selv mener er viktig. Men foreldrene besitter en unik kompetanse og erfaring, og Høyre vil legge til rette til gode, helhetlige og funksjonelle rammer rundt familiene. Det er en krevende oppgave, og jeg har dyp respekt for den jobben de gjør. De har fortjent all den hjelp og støtte de har behov for, og som de har krav på, og som Velferds-Norge skal gi dem.